Ja, det har oppstått en teknisk feil her i Merida. Det er et eller annet spinngale med nettet. Så jeg må da bruke mobiltelefonen til å laste opp dette her med. Så det blir bare denne kamerasveipen. Jeg håper at det kan bli litt mer senere. Sånn i hvert fall være i Merida. Det blir 35 grader cirka i dag. Ha en god dag.